spent på det. Jeg er veldig spent. Jeg føler meg klar. Ready to go. Du da? Jeg er klar. Deilig. Sandnesulf første. Deilig. Du knekker de. Sats på det. Satser på det. Så spiller jeg første kamp mot Strømsgodset. Det gjør du. Så avslutter du den kampen der. Den skal vi avslutte med god margin. Prinsen skal levere. Nå så var det oppmøte for 8 minutter siden. Det var en spillerbrief. Vi får litt mer info om hva som skal skje. Så skal vi sminke inn klokka 4. Så nå skal vi bli pen og fin. Vi føler vi er favoritt til å være nummer 2. Hvis vi skal være helt ærlig. Favoritt til å være nummer 2? Ja, bak Vålerenga selvfølgelig, som er dessverre på papiret veldig sterke. Men vi har jo et mål om å ta de også, selvfølgelig. Ikke tape en eneste enkelt kamp engang. Vinne alle kamper. Ja, absolutt alt. Hvertfall når hele familien ser på. Vi er storfavoritter, og vi skal vise alle hvorfor vi er det. Vi får veldig stort press på oss, men vi takler det som bare det. Vi to er de beste spillerne i landet akkurat nå, og vi har prestert ganske bra kompetitivt, så er det ikke rart at vi er favoritter. Så det skulle bare mangle, egentlig. Vålerenga er de store favorittene, så det blir veldig tøft å møte dem, men jeg tror nok de kommer til å gå på noen smellere da. Hvis de ikke viser seg å være best i FIFA, så er de i hvert fall best i selvtillit. Så nei, vi får se om noen får jekka de ned, eller om de fortsetter å leve høyt oppe i skiene. Dette er jo den hjemlige ligaen, dette er jo den man har et forhold til med klubber fra rundt om i landet da, og dine lokalklubber. Om 10 år for eksempel, så er jeg ganske sikker på at ingen stusser ved e-sport lenger. Det er helt naturlig at e-sport drives parallelt med den vanlige fotballklubben da. Så enorm tro på det, og sikker på at vi kommer til å se tilbake på den tiden her som pionertiden og liksom starten på det som er noe stort for fremtiden. Jeg er noe, jeg kjenner nevnet litt, men for det er klart. Jeg gleder meg til å komme i gang. Prinsen skal virkelig vise hva jeg går for. Presset tidligere kamper også, og så sitter avslutninga, og målet kommer tidlig for Arkan. Jeg er jo nervøs, men jeg håper at jeg skal klare å holde nervene i sjakk og bruke det til min fordel, at jeg er overvåken. Det har gått litt under forventningene for min del. Jeg tapte jo første kampen mot Strømsgodset, og det var jo veldig skuffende. Jeg har hentet meg litt opp igjen mot Vålerenga, tok ledelsen og spilte en veldig, veldig god kamp. Dessverre så holdt det ikke helt inn, og Magnus viste seg å være for sterk i dag. Men det skal vi endre på i fremtiden. Ja, jeg fløy inn fra påskeferien min på Haugesund klokka 7 i dag i morges. Så det er ikke optimal oppladning, men som FIFA-spiller så må du jo klare å tilpasse deg miljøet rundt. Skal vi si det? Jo, absolutt. Det handler om å tilpasse seg. Nei, altså, jeg startet dagen med våkna sånn 10-ish, og stakk til frisøren, og man må jo være litt klar. Og så ble det litt oppvarming på House of Nerds, og ja, begynner å bli klar. Jeg har jo alltid vært veldig fotballinteressert, og andre ordet mitt etter mamma var ball, så da var det en selvskreven vei til fotball, og så senere FIFA etter at det var ikke så god i fotball som jeg er i FIFA, så da ble det fort det. Vi må i hvert fall slett Lillestrøm. Ja, det var deilig. Fått jekka ned i litt. Ja. Så det som er fint er at vi har jo ingenting å tape her i dag, fordi tipper de har ganske mange flere treningstimer og antall minutter spilt. Det er ikke alle de som er proffe fotballspillere på siden, tror jeg. Nei, det er det heller ikke. Ja, jeg spiller også fotball for Kongsvinger, så er jeg skadet. Så da tenkte jeg, kan du melde meg på en turnering her? Og da har det endt med at da ble det FIFA-spiller i tillegg. Det har blitt litt FIFA-spiller nå i det siste, men jeg tror ikke jeg er i nærheten av de antall timene som gutta inne på studio er her. Jeg har mange venner hjemme som følger med, og familie som følger med, og kjæreste. Og til slutt så har jeg veldig mange haters også, som kommer til å følge med og håper på at jeg taper. Men jeg skal gjøre det jeg kan for å sette dem på plass som vanlig.
det som fikk meg til å satse seriøst var jo egentlig det med e-sport generelt. Det at du faktisk kan vise deg fram da, til andre, til publikum, hvor god du er på et spill. Det jeg synes jeg er veldig kult, og det er jo veldig populært i Europa. Så det at vi har fått det til her i Norge nå, er bare kjempekult. Vi skal nå til kamera og bli full. Jeg er veldig spent. Og jeg er litt sånn smånervøs på hva som møter meg. Jeg har liksom ikke lyst til å tabbe meg ut på TV, når jeg først skal på TV og spille hobbyen min. Nei, akkurat nå så må jeg bare tenke at jeg må forvandle meg til... Jeg kan ikke være menneske lenger. Jeg må gå inn i en modus hvor jeg er beast og bare kjøre på i alt jeg kan. Jeg følte at dagen i dag egentlig gikk ganske greit. Det var ganske rart å sitte der og skulle spille. Men jeg følte spesielt resultatmessig at det gikk ganske bra. Jeg skulle gjerne spilt enda mer mitt spill, men alt i alt en ganske bra dag i dag. Ja, det har ikke gått helt optimalt. Jeg har jo faktisk vunnet like mange kamper som jeg har tapt, men jeg har jo skårt betraktelig færre mål enn jeg har sluppet inn. Og det resulterer jo da i ett av ni poeng, så det er jo surt.